Jeg er da så heldig å stå her i dag sammen. Kutt. Stille for opptak. Og vær så god. Johan Kjølstad, sprintlandslagets laveste og raskeste mann, nybakt pappa og nysminka. Hva er årets store mål? Ja, når jeg ser det, jeg måler på å vinne verdenscup i renn igjen. Det er hovedmålet. Og så får vi satse på at vi kanskje får en tur til Tour de Ski. Enkelt og greit. Mm. Er det noen spesielle renn du har ekstra lyst til å vinne, eller er det liksom, spiller ingen rolle hvilke verdenscuprenn du vinner? Nei, World Cup er World Cup for min del egentlig, så man klarte å være med fra start på første World Cup-rennen er viktig. Det høres veldig bra ut. Vi har selvfølgelig stor tro på deg. Eirik Brandsdal, Kjelsås kjekkeste, etter Stian Hallén og Jostein Hallén. Hva er ditt store mål for i år? Nei, jeg må si meg litt enig, Johan. Jeg har lyst til å gjøre det bra i verdenscupen. Ja, prøve å kanskje bli enda litt bedre sånn på totalsetten. Så. Du har jo vært mye plaget med skader. Du er jo en skrøpelig fyr. Hvordan er ståa nå? Ja, det henger på plass fortsatt. Det går bra. Og i fjor så vant du et skirenn, din første verdenscupseier. Og du sier altså at du er bedre nå enn på samme tid i fjor? Ja, det er. Det lover bra for deg og ikke så bra for oss. Det er jo hyggelig. Gløsjen, skøytekongen fra, vi kan vel si Oslo, eller skal vi si bare Bøler? Vi sier Bøler. Bøler, ja. Skøytekongen fra Bøler. Ja. Hva er ditt drømmemål i år? Jeg har lyst til å komme på pallen i verdenscup, sprintverdenscupen sammenlagt, ja. Og prøve meg på Tour de Ski hvis jeg får lov. Offensivt? Ja, men det er det vi skal være her, ikke ja? Vi leker ikke i klubb, det er helt riktig. Er det noen satsningsområder du har som du har endret på fra i fjor, eller er det, kjører du på det samme? Nei, jeg kjører 99% det samme, så skal jeg prøve å komme litt opp. Kanskje til og med jeg klarer å gå litt fortere på distanser igjen, da er jeg fornøyd, og så skal jeg prøve å heve meg enda mer på sprint også. Det høres meget bra ut, og Olav Ingen Hattestad, du er jo den desidert mest meriterte, og den kjekkeste av oss, og ja, den som er mest medievant og sånne ting, og har du liksom oppnådd alt i idrettskarrieren din, eller er du fortsatt sulten? Jeg er veldig sulten, ja, det er jeg. Jeg har som mål om å vinne verdenscupen i sprint neste år, og så har jeg som mål om å vinne sprinttrøya i Tour de Ski. Du hadde jo en sesong i fjor som mange synes var bra, men er du like fornøyd selv som mange andre? Du vant jo verdenscuprenn, du ble nummer 4 i VM, du fikk med deg en sølvmedalje i VM. Synes du var bra, eller er du liksom ekstra motivert fordi du ikke nådde dine mål? Du hadde jo mål om å ta gull. Siste sesong var min nest beste sesong ever, så det er klart det var en bra sesong, men det er klart når man vinner sølv og kommer på fjerdeplass, så er det liksom bare nesten. Så jeg er jævlig sugen på å være enda sterkere neste år. Ja. Det er ikke ofte ordet er bannet på TV, så Det er alvor! Da vet du, kommer gutten fra Slusebyen virkelig fram. Og så har vi Jon Kristian Dahl da. Jon Kristian Dahl, han er jo da den eldste av oss. Kommer jo fra et sted hvor det nesten ikke bor folk. Men allikevel så er gutten blitt god til å gå på ski. Hva sier du om neste års sesong og mål og motivasjon og sånne ting? Jeg har ikke mål å ta medalje både OL og VM i samme sesong. For det er ingen klart for. Så det blir liksom hovedmålet. Ja, og det ligger jo alltid rette for det nå til vinteren. Ja, det blir tøft, men det er målet, som sagt, så ja, får vi prøve. Det blir knalltøft, men hvordan har treninga? Du har jo litt rykte på deg til å være over snittet dårlig på sommerstid og over snittet bra på vinterstid. Og, kjører du samme stil i år, eller legger du om litt på treninga og formkurve og utvikling og sånne ting? Ja, jeg prøver alltid å forbedre meg på det jeg er dårlig på, så i dag skal jeg prøve å være, eller denne gangen, enda mer oversnitt, da, sånn at blir de best på alle deler da. Det er jo en ydmyk målsetning, og jeg må på vegne av hele laget ønske deg spesielt lykke til med den første. Det
vi støtter deg 110%. Jeg tror ingen har den samme målsetningen, så vi ønsker deg selvfølgelig lykke til. Og til dere der hjemme så er vi en sammensveisa gjeng. Og som lag så underpresterte vi litt i VM i år på hjemmebane, og det tror jeg vi alle er enige om at det var jævlig kjipt. Det er ikke ofte hjemmebaner heller, jo det er det, men i år så har vi bestemt oss for å virkelig ta tak, og vi må gjenerobre sprinttronen som lag. Så vi skal jobbe knallhardt, vi skal stå opp hver eneste dag og bruke den best mulig for at vi skal nå våre mål. Og vi gleder oss. Følg med.